hadde en veldig observange seer da, ser at kanskje ut fra lagoppstilling til Stabæk at man har gått tilbake til en god gamle 2-2-1 på midtbanetopp I stedet for å spille med to spisser og en defensiv midt. Det har jo ikke fungert sånn overbevisende bra. Ikke like trygt som tidligere. Oi, her var et innertrekk. Rett igjennom da. Og den sitter til 1-0. Det jo en fantastisk start på kampen for Stabæk. Ja, det et mønsterangrep av de sjeldne. Tobias Mofjell, ja. Flippet gjennom av, hvem var det? Var det Jensen, eller? Det ser ut som var Mofjell som spiller opp, og så var det vel Jan Olav Løyning som kommer der, og som legger den. Her går det fort. Ballskift, og Ullevål ser ikke ut til å være helt våkne. Nei, det ser vel ut som Gadru slipper den. Han får ikke den beskjeden han skulle. Han får feil beskjed, eller ingen beskjed. Ingen tvil om at I hvert fall nå første 10-15-20 ta ganske mye sting ut av det så tidlig som mulig. Ja, det spennende å se hva Ullevål tenker her. Nå kommer det nok en lang passning hvor Magnus Høgvold tar ned den. Og Mofjell har budt på nummer to, og den setter han. Ja, det blir tatt på langballer, Ullevål får ikke spesielt kontante der. Høgvold får ganske god tid til å få ned den. Jensen som vender ut og hjem og flytter den tilbake. Høgvold. Vi ser om han mener å ta den ned til Mofjell, eller om han egentlig ja. Han mener vel å bare få en kulle på den, tenker jeg. Og det holder det. Den ballen sitter vel mellom beina på keeper. Ja. 2-0 da, etter det. Ja. Ullevål da, fortsatt ekstremt lav nå, synes jeg. Ja, og du hører, vi skriker også her utside, utside, så de vil ha Stabæk ut på kantene, livrett for å få det inn der. Og det skjønner jeg jo, når du ser hva resultatet blir. Ja, skrik utside så mye du vil. Den er gift I den passningen der fra Jensen. Ja, han flink til å se de der små rommene og tørre å slå passninger som har så små marginer, og Ullevål gjør helt rett til å ta en time-out. Det ville jeg også gjort. Det spilt knappt 5 minutter, og så det 3-0. Bra ball av Jensen. Nei, ja, Løyning der og opp I banen. Dette her jo ja. Den der, han står på blokka på mange øvelser opp igjennom også. Ja, også fint godt av Henrik Brune der, som kommer på tvers og drar med seg, skaper det rommet til å få passningen selv når han kommer inn der. Vi hører hva Ullevål sier da. Poler den, ligger ned til Jan Olav Løyning. Ja, kommer det her nå fire mann. Kommer et løft igjen. Jensen mot Bergvall. Bergvall. Oi, oi, oi. Har du sett, han valgte den enkle løsningen. Nye. Han jo ny, første hjemmematchen han spiller. Debuterte her mot, ja, var det mot Røa? Mot Ullern på fredag. Var han ikke mot Røa først? Nei, mot Ullern, ja. Og jo en goalgetter, spilt junior bandy også nå I Stabæk I år, men slitt litt med ymse skader og ting. Så kult at han får debutert på plassen med en kasse av den ettonsmottak. Ja. Litt for tight på Pedersen. Nei, på Kjølmoen. Jeg har sagt Pedersen I hele dagen, men jeg tenker jo han. Oi, det fin passning. Vi ser. Kommer Høgvold. Og det straffe. Kaster seg der Gadru og bryter I det. Høgvold skal sette den. Ja, det en Vi ser igjen. Lang kast. Brutt av Brekheisen, og så det Nikolaj Jensen som setter opp Høgvold elegant. Det kalles slag på kølla. Slag på alt. Skrittakling og det meste. Og så det spillestraffe. Ja, den passningen tilbake til Jensen her, den går den bakover da. Vanskelig å se, ja, men det står jo ingen dommere å følge med på offside-linje på straffe. Nei. Fikk litt følelsen av at vi kommer til å få fryktelig lite mål den andre gangen. Med et dypere og dypere Ullevål-lag som håper å si, sånn sett finner defensiven sin mer og mer, og et
Stavik-lag som har på en måte ting litt i lomma kanskje. Ja. Og det krever jo ganske mye bearbeidelse, litt mye tålmodighet for å komme igjennom da. Ja, men det Kringstad kommer her og skårer. Svar på tiltale, Erik. Det var derfor jeg sa si det. Det var derfor jeg sa det. Får betalt for høyt press der, Stabæk. Spennende skal vi se på repeaten, så ser du at Nikolai Jensen får med seg, jeg lurer på om det var Herman Holia som og trykker opp der når du ser det her. Ja, også i sesjonen før. Kringstad gjør en veldig bra jobb her da, holder og holder og holder og runder siste mann og setter han selv. Ja, så, men bra trøkk av Herman Hole og Nikolai Jensen som så at når mye Tjomsland i spilloppbyggingen. Der da, skal det liksom, bør det komme en mann oppe ved Gregersven, ja, der, ja. Kiwi-skiltet der, møtene, og få den ballen høyt og trøkke inn i banen. Der går det to mann på tvers og sikter på bakrommet der, men opp. Det feil vinkel, skuddet da. Ja, men, den går inn den! Ja, ja flott skudd. Rød altså, som brenner til fra gode 30 meter nesten. Ullevald utgangspunktet. Ja, jeg må jo spise ordene mine gang på gang. Jeg stod og kritiserte det samme angrepet, men de klarte å få ballen inn der, så kan man diskutere om det å få komme seg til et skudd på 30 meter er det beste. Så er det Herman Ole med noen herlige dragninger, og setter opp Henrik Brunen, vil se. Og den! Oi, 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 oi. Kontant. Ja, det svar på tiltale. Nå går det unna. Mål etter mål, sa vi på min tid. Det var viktig ikke hverken slippe inn mål etter at du hadde skåret selv. Det er herlige dragninger av Herman Hole som går inn, og så setter han opp den med en backhand til Brune som får en ganske spiss vinkel, men måker den og treffer da nevnte minimale tak i disse nye målene. Limer den opp i lengste. Er vakkert bandymål. Med et komisk element mest, kanskje. Og da må vi bare kanskje prøve å få avgåret et helt standard skudd på første til fjerde. Et ordinært skudd? Der, ja. Sånn, ja. Og da sitter Petter Løyning får den på fjerde skytt. Og Petter Løyning mener dere å melde at så vanskelig kan det være? Ja, det er med et såkalt 60% sving der også, så skuffer den bare opp i rolig og pent, rett i taket. Så enkelt, så effektivt. Men overraskende den der ned i nærmeste hjørne igjen tilbake, kan funke fort det. Ja. Der. Ja, ikke sant? Mer klassisk Ullevål skal du lette lenge til. Skudd der fra sidelinja. Inn på keeper, retur og mål. Ja, tror det er 82 da. Traff en Stabæk-spiller, skal vi se. Ikke keeper. Ja, treffer Jesper 2. Ja. Og da er måltjuven Jonas Tjomsland fremme og bare visper den i hjørnet. Det var ikke noen tvil om her. Ja, Nikolai Jensen. Mot Kjølmona fra punktet. Lurestraff i første. Vi ser Sarabi. Og han har en grunn til at de tok luvestraff i første. Den er ikke i nærheten å se hvor han treffer. Den gikk langt på utsida i hvert fall. Det gjorde den, for det var ikke noe keeper galt å reagere engang. Ullevål da. Oi! En herlig scoring. Ja, den er fin den for Ullevål. Audun Sørensen da, som ja. På tvers der måker den opp i det høyre krysset. Kommer reprisen da. Her har lagt igjen. Den er også kjempefin. Ja. Jeg hadde tatt den selv, ja. 10 minutter igjen da, 7 goller bak Ullevål. Nei, 7 goller. Fjell. Blir jo igjen der som kniv i smør. Blir noen kilometer på han 77 i løpet av en match. Er høyt og lavt hele tiden. Kommer igjen på blank da. Og får igjen for det. Setter den Mofjell. Det er hans mål alene med en liten chip fra Løyning der i den siste. Ja, signalisert at han måtte bytte også.
Det er deilig å komme ut og få litt litt heder for goal. Ja. Holder den Jan Olav, og den passningen veldig god. Akkurat rett tidspunkt. Og iskall og rolig, alene med keeper. Ja, bra den der. Hadde en klasseskåring her i første omgangen. Det hadde han. Det var ikke noe dum tanke. Han slo en passning der til Nikolaj Jensen nå. Han la han egentlig litt i rommet, men litt lang med Magnus Høgvold. Finner Jensen med en god ball, og Jensen spiller den til Bergvall, som får en liten revansje der på bakkestolpe. Bryter her da. Kommer Høgvold opp og slår en meget god ball på Jensen. Nå venter ut bekken der, Nikolaj. Kommer seg rundt. Enkelt. Kan ha vært offside på den? Kanskje. Men dommeren var ganske god. Og da må en annen gå og sitte seg i bua. Snikker bua. Så kjører Stabikken Marianne. Mange på. Og den sitter. Og den snikker seg under venstrearmen til Kjølmoen. Ja. Fra Høgvold da, som fikk avsluttet den der. Så ut som de hadde øvd inn det trekket der. Ja, keepermatt det der, Erik, under armen fra det holdet. Jeg tror ikke Kjølmoen uenig i det heller. Slipper ut og ut, og så tror jeg Høgvold bare tenker at den skal få på mål. Tror han har noe kjempetrua på den går inn i det den forlater køllebladet. Og det ble det siste som skjedde da.